Jeg driver som har gjort gårdbruker og hatt 3,5 til 4 000 hest. I og med at jeg har handlet mye hest, jeg har vært rundt på markedene og handlet hest. Og det var en veldig trivelig tid, men nå er det en helt ny tid, nye mennesker og nye skikker. På Byggmax er det veldig lettvint å få tak i alt han skal ha. Jeg har kjøpt en del materialer der, blant annet, og takplater, og nå kjøpte jeg da til gulvet. Stua mi trang en opppustning, og derfor så valgte jeg å legge nytt gulv. Jeg setter bort jobben på grunn av det at jeg vil ha ordentlig håndverket til å gjøre det, for jeg er vel ikke så veldig flink til det. Vi har forskjellige ting vi jobber med og som vi kan, og det der kan jeg ikke. Jeg spurte de om hva de syns om det, og da sa de det at det gulvet de la her, det var noe av det bedre kvaliteten de hadde hatt. Og det var lett å legge, og det lå godt. Så de var veldig fornøyd med det. Jeg har nesten inntrykk at det har ikke kostet noe, nesten. Mot jeg trodde det skulle koste. Så det er bare småpenger, så langt. Jeg oppdaget jo Byggmax på blant annet at folk pratet jo om det, at det var et greit sted og et rimelig foretagende, og da var jo jeg jo litt nysgjerrig på det. Når du handler for eksempel hester, så er jo det med, og hvis du ikke pruter, så er det jo flaut. For det må du jo gjøre. Og som regel så er det jo et avslag å få der. Men når du kommer til Byggmax, så er det en fast pris, og det er i grunn av en lav pris, og det ville være heller flaut å begynne å prute der. Til og med hun er enig. Hun var helt enig.